Da er vi tilbake igjen med et nytt webinar fra Skytterkontoret. Og som dere ser, så er det ikke jeg som står her nå. Det er Katrine. Og i kveld så skal vi ha webinar om Skytterskole 1 og Skytterskole 2. Det er det dere er mentere på, og det er det dere skal få. Og det er da, Katrine skal forholde til å presentere selv også, men det er da hun som skal ha, er ungdomskonsulent og skal ha det webinar her. Og vi skal holde på en sånn, ja, times tid, ish, Katrine. Ja. Dette er jo andre webinar i øst, og det første webinaret var om våpenloven, som vi hadde 2. november. Det er for de av dere som ikke har sett det, så går det an å melde seg på det fortsatt og få lenka, for det kan man se i reprise. Og det vil også komme flere webinarer, kanskje før jul, og i hvert fall etter jul, fra her på Skytterkontoret. Det vil det. Jeg vet ikke, Katrine, skal vi sette deg i gang? Vi får gjøre det. Ja. Da bare overlater jeg deg. Skal jeg sitte her og slappe av og se på deg og lære masse om Skytterskolen. Yes, det er bra. Yes, da har du sikkert bildet av PowerPointen oppe. Ja. Så forsida er klar. Skytterskole 1 og 2. Og her skal vi da få høre om hva Skytterskole 1 og 2 er, hvorfor dere skal arrangere Skytterskole 1 og 2, og hvordan dere skal gjøre det. Så jeg håper at etter webinaret her skal dere ha litt inspirasjon til hvordan dere kan gjøre det, for å gjøre det best mulig. Viktige tips og triks til hva som gjør Skytterskole 1 og 2 mest mulig vellykka i målet om rekruttering og økt rekruttering. Vi skal i løpet av webinaret se litt på tilgjengelig materiell med skyteskolepakke, ressurser på internett og så videre og så videre. Sånn at det skal være enklest mulig for dere å gå ut og arrangere en skyteskole 1 eller skyteskole 2 etterpå. Så innholdet i dette webinaret er da først selvfølgelig skyteskole 1. Hva det er, suksessfaktorer for å nå målet med skyteskole 1, altså økt rekruttering. Hvordan arrangere det på best mulig måte. Og så da tips og råd om hvordan å få det best mulig. Og da også med ressursene, hva slags ressurser dere kan bruke for å få til det vi ønsker med skyteskole 1. Etter det så er det skyteskole 2. Samme her, hva det er, hvorfor arrangere, tips og råd. Samme da, som med skyteskole 1. Målet med kurset, dere skal få kunnskap om hvordan skyteskole 1 og 2 gjennomføres, enkelt og greit. Og hvis dere har noen spørsmål, så kan dere sende meg en e-post på kal@dfs.no. Før vi starter, kan vi bare si at det er noen som driver med kveldsjobbing her, tror jeg. For det bråker veldig noen ganger, men det er en vanlig kanskje. Etter Katrines høyre så har det drøpt fra taket nå i flere uker. Det er mulig at den driver med, men det kan hende det blir litt større, men jeg tror det skal gå greit. Nå har jeg trepp hvorfor det er eventuelt litt større. Nå har jeg allerede snakket om begrepet rekruttering, og rekruttering, det er jo, mange tenker på det som å få inn nye til å prøve skyting, og så har man på en måte rekruttert. Jo flere på skyteskole, jo bedre, jo høyere rekruttering. Men rekruttering er jo ikke bare det å få inn mange skyttere til å prøve skyting. Vi må få inn nye skyttere, men vi må også, for å nå målet med rekruttering, beholde skytterne. Og hvordan vi skal regne at vi har klart å beholde skyttere i skyting, er jo egentlig den der, når man får den der overgangen fra rekrutter til seniorer. Når vi klarer den overgangen fra liggende til kne, kne til stående, da har vi på en måte klart det med å rekruttere. Og det å ha et trygt miljø som skytterne har lyst til å være i. Og det er jo dette her Skytterskole 1 og 2 skal hjelpe til å få til. Da. Det at vi klarer å faktisk beholde skytterne også, ikke bare få dem til å prøve skyting. Og så er jo hovedmålet å skape livslang kjærlighet til sporten. Og da er det ikke nok å bare prøve. Det er ikke nok at du bare er på en skyteskole én i 5 uker. Da. Da de må kunne ville fortsette å være der etterpå, på en skyteskole 2, på konkurranser, og så videre og så videre. Og etter hvert da, når de har blitt trygge i et miljø og har lyst til å være i miljøet. Når de da vokser opp her og føler seg trygge, så har de lyst, når de blir større, til å skape trygghet til de som kommer etterpå å være med
og skape et godt miljø. Da har vi på en måte fått den der syklusen I gang til å kunne skape den livslange kjærligheten I supporten. Skyteskolekonseptet. Nå har jeg jo snakket om skyteskole 1 og 2. Dere lurer jo kanskje da på hva skyteskole 2 kanskje spesielt, for skyteskole 1 den jo ganske besatt holdt jeg på å si, I miljøet. Det veldig mange skyttelag som har hatt skyteskole 1 og har det årlig, mens skyteskole 2 litt mer begrep vi ikke kan så mye om. Og det jo heller ikke så rart, for det har vært et konsept som har vært under opparbeiding kontinuerlig, og skal ferdigstilles I løpet av I år. Og håper på at det kan bli et like bra konsept som skyteskole 1, som blir årlig brukt I alle skyttelag. Kanskje opp til flere ganger også I løpet av et år. Det begynner med da å få inn nye skyttere ved hjelp av skyteskole 1. Vi beholder skytterne ved hjelp av skyteskole 2. Og så får de da skyting som en livslang hobby med variert trening, konkurransetilbud og det sosiale miljøet, og så videre og så videre. Så da begynner vi da med skyteskole 1. Som sagt så det veldig mange skyttelag som vet hva skyteskole 1 og har gjort det mange ganger før. Men jeg håper fortsatt at etter det webinaret her så får dere enda mer tips og triks som dere kan ta med dere for å faktisk klare å beholde de som på skyteskole 1. Det jo veldig mange som opplever at de kommer på skyteskole 1, og så de borte etter kveld 5. Det jo målet at de ikke skal bli borte. Skyteskole 1 grunnleggende skyteopplæring. I sikkerhet, som kanskje det absolutt viktigste vi driver med I DFS, at flest mulig av befolkningen skal håndtere våpen på en bra måte, en bra sikker måte. Våpenkultur. Grunnleggende skyteteknikk med pusting, avtrekk, sikting, liggende skytestilling, da med støtte da, som vi bruker under hele skyteskole 1. Det for nybegynnere I alle aldre. 5 kvelder som skreddersydd opplegg, står Kahoot her I parentes. På da nettressursene så finner man også en Kahoot til hver kveld, som man kan for eksempel avslutte hver kveld med. Kahoot jo en ting som veldig kjent for barn som går på skole, som blir brukt som en sånn premie I skoleverket, for hvis de, som de kan oppsummere hva de har lært. Og da jo tema på Kahooten det tema som hver kveld, og så kan de få en liten oppfriskning på hva ting som blir en liten sånn sosial happening på slutten. Dere kan jo bestille skyteskolepakke, da. Det kommer senere, hvor dere får alt dere trenger for å gjennomføre en skyteskole 1. Og blant dette da, så det jo veilederen for skyteskole. Veileder for arrangør. Dette et ganske tjukt hefte, som det kanskje fort gjort å egentlig bare hoppe over, hoppe rett til hver kveld. Men her det jo tips og triks som ganske viktig å tenke på I planlegging og under gjennomføring. Så veldig lurt å se på hele heftet før dere begynner en skyteskole. Men målet med skyteskole da å bidra til god våpenkultur, involvere de foresatte, skape aktivitet over tid og miljøskapende. Så kan dere få lese selv underpunktene her hva det vil si, men det de 4 viktigste punktene med skyteskole. Da begynner kveld 1 med sikkerhet. Dere får da en øktplan hvor det står hvor mye tid ting tar, med en innledning, en hoveddel og en avslutning. Så står det også veldig detaljert hvordan dere skal gjøre de ulike tingene. Det lurt å ha lest igjennom før dere skal fortelle deltakerne hva de skal gjøre. For hvis du står der og leser, så får ikke deltakerne med seg hva du egentlig prøver å si. Så det å ha det litt klart inne hva som skjer på de ulike delene, eventuelt skrive det om med egne ord på et ark, kan være ganske lurt å gjøre. Hver kveld har en tilhørende PowerPoint som du finner på skyteskole.dfs.no. Da jo da første kvelden sikkerhet, så da det en PowerPoint som går ut på det med sikkerhet. Med hva et magasin hva et sluttstykke
hva et diopter er. Det kommer kanskje resten på kveld 2, men alt som har med sikkerhet å gjøre her da, med visitasjon og så videre. På hver økt så er det 3 ting det viktig å tenke på. Og på kveld 1 så er det at du ikke skal glemme å skyte, ikke bare tørretrene. Kveld 1 jo veldig mye tørretrening i og med at det sikkerhet. Vi gir jo ikke hvem som helst mulighet til å skyte når som helst. Vi må først vite hvordan ting fungerer. Men på slutten av også økt 1 så er det noen enkeltskudd de skal få lov til å skyte. Tips 2, t-skjorter. Det jo noe med at når vi får på oss slike klær, så føler vi at vi har et felles mål. Og det kan jo være så enkelt da, som at dere bestiller opp da, t-skjorter, tar opp størrelser allerede etter kveld 1. Nå vet jeg ikke hvilket kamera du på, Ola, for å se denne her best mulig. Det bra, det rett frem der, en stor kamera. Veldig bra der. Så hvis du bestiller opp størrelser, eller tar opp størrelser allerede fra dag 1, så får dere disse her allerede til kveld 2. Og elevene kan gå rundt og se helt like ut. AKA et miljø hvor vi liksom har felles mål og ambisjoner, typ. Dette deltaker-t-skjorta. Instruktører og foresatte kan jo også for eksempel få da instruktør-t-skjorta. Den jo egentlig ganske kul ennå. Denne finner dere da på dfsnettbutikk.no. Nummer 3, 3 ting å tenke på. Hva er stamplassleder? Det et ord som ganske viktig at ungene får inn med en gang, eller deltakerne får inn med en gang. Hvem de skal høre på av sikkerhetsmessige årsaker da. Når det kommando ild og kommando stans, visitasjon. Hvem som skal sjekke våpenet deres for at det klart og sikkert, og så videre. Kveld 2. Da det sikting. Dere kan i tillegg til skyteskole 1-pakka bestille opp en flip-over, som også finnes i nettbutikken. Den viser litt ulike... Skal vi se, man kan brette denne her da. Det var ikke lett den her. Det var ikke så lett den. Nei, det var ikke det. Sånn. Dere kan bestille opp denne, som viser de ulike tingene som gjør det enkelt for elevene å se hva som greia. Når du snakker om sikting her, og snakker om hvordan det skal se ut i siktet, så det ganske vanskelig for elevene å vite at de skal sikte gjennom både dioptur og forsiktet. Det sier seg faktisk ikke selv. Så veldig mange feilskytinger kommer av at de kun sikter gjennom forsiktet, for eksempel. Så her at du ser at du skal ha midten på midten på midten, for at du skal kunne treffe i midten. Det ganske fint. Og så står det da også for instruktøren ulike tips her bak da. Bildet jo for skytteren, som du kan stelle foran skytteren da, når de skyter, sånn at de ser det perfekte skyttebildet ved siden av seg, mens de liksom prøver å se det selv. Den viser jo også for eksempel et avtrekk i de ulike fasene. Pusting. Og den liggende skytestillingen. For kveld 2 så det også her da, selvfølgelig en innledning, en hoveddel og en avslutning. Innledningen det en powerpoint på der også, som går på dette her da med diopter og forsikte, og så videre og så videre. 3 ting å tenke på her. Progresjon. Økt antall skudd i forhold til første skytteskolekveld. På første skytteskolekveld var det få skudd, nå det litt flere. Husk elevhefte i skyteskolepakka, får dere også da elevhefte. Der det også å beskrive dette her med siktebildet, hvordan det skal se ut, det med å bære våpenet korrekt, hva et magasin sluttstykke, sikkerhetsmerke. Litt sånn barnevennlig brosjyre da. Visste du at gutter og jenter konkurrerer i samme klasse i skyting, og så videre. Så, det står på en måte som lett for barn å lese, og gjør det ganske interessant for dem også å lese. Da. Og husk nummer 3, repetisjon. Benytt full kommando for hver serie som repetisjon fra kveld 1. Så på hver powerpoint også, så det en egen sånn repetisjonsside som går ut på da, de temaene som ble gitt på kveld 1, og
før du gir de svaret, da, så kan du gjerne svare selv før svaret kommer opp på PowerPointen. Og bruke elevene litt aktivt. Her da den flipoveren. Finnes da på DFS nettbutikk, den også. Kveld 3. Da går vi inn på det med skytestilling, så nå har det egentlig bare vært det å bli kjent med våpenet, det å klare å sikte for å ha mulighet til å treffe svarten i det hele tatt. Nå skal vi se litt på hvordan man kan ligge for å få en mest mulig avspent kropp og kunne ligge roligst mulig. Du skyter jo med støtte under hele skyteskole 1 prosjektet, holdt jeg på å si, opplegget. Men det er jo fortsatt ulike måter å ligge på da. Når du skyter med støtte, så er det dette med venstre hånda, at du burde holde oppe kolbekappa for at den ikke skal gli og sånn, for det med kontakt til skulder er ganske viktig. Tre ting å tenke på. Vis med en elev hvordan vi skal ligge. Dette her med de på også PowerPointen, så er det illustrasjoner til hvordan det skal se ut. Men også på flipoveren så var det jo da noen ulike illustrasjoner som viser streker, linjer, kropp mot børse, T-form på skuldrene, opp med høyre bein, hvorfor skal vi ha det opp, og så videre, og så videre. Og vise da, en elev som ligger og gjør det. Det er mye lettere å få det med seg når man ser det visuelt enn bare å høre hvordan du skal ligge. Tilpass våpenet sånn at det passer til den som skal skyte med det. Og opp og ned. Det er viktig at skytteren øver på å legge seg ned i riktig stilling. Og da må de jo reise seg opp fysisk og legge seg ned igjen mange ganger for å drille det inn. Hvis de bare ligger der, så klarer de ikke å finne den samme stillingen neste gang de kommer. De må drille mange, mange ganger. Kveld nummer 4, pusting og avtrekk. Her ser dere jo veldig, veldig mange punkter på hoveddelen. Men det er jo veldig korte punkter, så det varer sånn 2 minutter, 3 minutter, 5 minutter. Og så er det da til slutt skyting i 10-15 minutter etter fullt av oppsummering og opprydding. Og så er da, dere får kommandoene er gitt i sånn gåsetegn, trykk avtrekkeren inn til trykkpunkt uten å trekke av. Det står eksakt hva du kan velge å si. Men selvfølgelig, alt som står i en veileder er veiledende. Så dere tenker utifra deres gruppe hva som burde og ikke burde være med. Om det burde være enda mer trykk på bevisstgjøring av et trykk nummer 1 der, at dere vil kjøre den litt mer. Om dere ikke har lyst til å ha del 2 av den. Ta ut litt fra programmet, ta inn litt annet, sånn som passer deres gruppe best. Derfor viktig å lese over før dere starter. Tre ting å tenke på her. Stoppe pusten. Vær bevisst på at du som instruktør sier stoppe pusten og ikke holde pusten. Ja. Pusteøvelser. Det er jo lett å si hvordan du skal puste, men det er kanskje vanskelig å forstå hva du mener med det. Så det å puste med de, for eksempel på innledningsbiten, på PowerPoint-biten, at dere faktisk puster, og at du viser veldig tydelig hvor de skal stoppe pusten. At det ikke er å trekke helt ut, på en måte, men at du skal stoppe der det er naturlig å stoppe. Og ikke holde pusten på innpust, for da klarer vi ikke å slappe av i kroppen. Og forklare dem litt hvorfor vi puster sånn som vi puster, da. Og hvorfor vi stopper pusten der hvor vi skal stoppe pusten. Ettertrykk, viktig da, på kveld 4. At det ikke bare, når det har smelt, så tar de fingeren rett tilbake. Da må du fortsette trykket helt til du ikke kan trykke lenger. For det er jo faktisk en liten bit i avtrekket etter at det også har smell i. Kveld 5 er en oppsummering. Da er den første tingen å tenke på eget opplegg spørsmålstegn. Om du har lyst til å rett og slett lage noe helt annet enn det som står i kveld 5-programmet som vi har satt opp her. Jeg holdt en skyteskole en kveld i Fiskum, og da prøvde jeg noe helt annet enn det som sto her. Jeg tok utgangspunktet i et program, 25-skuddsprogram, men for å få med foreldrene litt, så skjøt deltakerne og foreldrene deres med samme børse, de skjøt en og en serie hver om hverandre, helt til begge to hadde skutt et 25-skuddsprogram.
Og når foreldrene da skjøt, så kunne ungen sitte ved siden av dem og instruere dem utifra hva de hadde lært de fire forrige kveldene. Og det var en veldig sånn sosial greie som skapte et sånn fint bånd da, og fin kommunikasjon mellom barnet og foreldre. Og da, det som var litt morsomt, det ikke at man skal tenke poeng noen gang, at det ikke det som viktig, men ungene var bedre enn sine foresatte, så det var ganske fint da. La de foresatte prøve, ja. Og jeg har hørt flere som har prøvd det samme måten som jeg gjorde der, som har sagt at de hadde like bra suksess med det som det jeg erfarte. Så det å la de foresatte prøve ved at ungen instruerer utifra hva de har lært, det hjelper jo da både foresatte og elev til å komme høyere i nivå. At de må bruke det de har lært selv. Eneste regelen på det er jo da at barn ikke får lov til å ta på våpen eller foresatt når de skyter, selvfølgelig. De kan bare bruke ord og munn. Nummer tre, hva skjer etter skyteskolen? Dette er jo en ting som er ganske viktig, at elevene vet hva som skjer når de nå er ferdige med kveld fem, for da er jo skyteskole 1 ferdig. Er de da ferdige på skyting, eller hva er tilbudet etterpå? Så at de vet når de får treningstid etterpå, gjerne legger skyteskole 1 på samme kveld som de får treningstid senere, slik at hverdagen går opp enklest mulig. Da har de satt av mandag kveld klokka 6, og det er da de skal fortsette utover også. Ikke bare de 5 ukene der. Det er 2 suksessfaktorer vi sier at finnes for å kunne nå mål om rekruttering ved hjelp av skyteskole 1. Og erfaring tilsier da at de skyttelagene som får til de 2 suksessfaktorene her ved arrangering av skyteskole 1, de opplever også best rekruttering. Den første faktoren er da, som kanskje mange skjønner, foresatte. Hvem er med lengst? Er det de som ikke har med foresatte og bare kommer, blir slippet av mens foreldre drar på yoga? Kommer tilbake og henter deg etterpå, og lurer egentlig ikke helt på hvordan det gikk heller, fordi at foreldre har nok med seg selv. Eller er det de som er med inn, ser litt på hvordan det går, er nysgjerrig, står litt i vinduet bak ved standplassen for å kikke litt inn. Hvem tror vi fortsetter lengst? Tørre å stille krav. På skyteskole 1 så er det veldig mange skyttelag som stiller krav om at foresatt skal være med hver gang. Det er jo ikke sånn at man stopper ungen i døra hvis den kommer alene, selvfølgelig. Men det skal stå typ på invitasjonen da, at det foresatte skal være med. Men en ting som er viktig der, tror jeg, er at det ikke står som en sånn tvangssetning at du skal være med ellers. Men at du gir info til foreldre allerede da på hvorfor det er viktig at de stiller opp. Og i skyteskoleinnpakka da, så er det jo et hefte som heter Foreldrevettregler, som forteller hvordan de burde være for at ungen skal få best mulig på den sporten de velger. Før så var det 10 regler, nå er det 5. Være positiv og støttende, og så står det da på siden etter hva det betyr. Og nummer 2, legge vekt på å trene og konkurrere sammen med venner. På siden ved siden av så står det da hva det betyr. Nummer 3, bidra til fellesskapet og del din kompetanse med andre, tilby din hjelp. Utfyllende tekst, hva det betyr. Se på instruktører og ledere som veiledere og respekter deres avgjørelser. Beskrivende tekst. Og til slutt, sikkerhet kommer alltid først. Så rart at den kommer sist, egentlig hefte, men det får så være. Inkluder de foresatte og bli kjent med dem. Det er veldig mange skyttelag jeg har hørt som har en egen foresatt ansvarlig under skytteskole 1, og det anbefaler jeg alle å ha. Rett og slett at alle kommer inn på en skytteskole 1 kveld, setter seg ned, har den powerpointen for deltakerne, og så går ungene inn med så mange instruktører som nødvendig, mens foresatte blir igjen med foresatt ansvarlig, som holder en egen powerpoint-presentasjon for de foresatte. Den ligger også på skyteskole.dfs.no sammen med alle de andre ressursene.
Vi skal skape en vi-følelse, en følelse at vi sammen om noe. Og det ikke bare barna som skal ha vi-følelsen, det skal også de foresatte. De med I et felles miljø, det ikke barna mot de voksne eller noe sånt. Voksne og barn I den samme vi-følelsen, samme miljø. Så et spørsmål der om foresatte viktigere enn ungdomsskytteren. På mange måter ja, på mange måter selvfølgelig ikke, for altså, har vi ikke skytteren, så har vi jo ikke skytteren, så da vi like langt. Men hvis du har en skytter som kjempemotivert, og en forelder som ikke motivert I det hele tatt, så det veldig mye lettere å dra ned skytteren enn å dra opp den foresatte. Hvis du har en voksen som kjempemotivert, en barn som ikke så motivert, så det lettere å pushe opp barnet enn motsatt vei. Mens hvis begge på likt nivå, så utvikler vi oss sammen. Nøkkel til suksess, få med de foresatte, og at de forstår hvor viktig sin rolle I en idrett som kan tilby barnet deres veldig mye. Eget opplegg for foresatte, som jeg sa, som går parallelt med skyteskolen. Evnet der på kveld 1, det om DFS, om skyttelaget, om dette med livevisning. For vi må jo gå ut ifra at de foresatte her vet absolutt ingenting om skyting. Synes det litt skummelt kanskje at barnet der og skal læres opp I våpen. Må få litt info om hva det egentlig vi I DFS driver med. På kveld 2, hva skjer etter skyteskolen? Allerede her så har vi et langtidsperspektiv på det. Hva som skjer videre etter kveld 5. Når skal dere møte opp på trening? Hvordan ser terminlista ut? Hvordan kan dere være med I miljøet? Da? Og hvilke stevner skal vi på, eller kan vi dra på? Det jo aldri noe tvang. Det jo ikke alle skyttere som skal bli konkurranseskyttere, for all del. Nummer 3. Info om LS, stevner, grener, regler. Og så 4. Mitt DFS med påmeldinger, hvordan det funker, hva mitt DFS Og nummer 5. Prøve å skyte. At de på standplass selv. Blir opplært av sitt barn. Den da nedlastbar. Skyteskole, dfs.no. Sammen med PowerPointen for oss og deltakere. Videoer som viser ulike ferdigheter, hvordan du kan løse de ulike temaene. For eksempel som en instruktør så kan det være vanskelig egentlig å vite hvordan du skal forklare visitasjon for eksempel. Da. Fordi det så klart for deg hva sluttstykket hva det å ta ut sluttstykket betyr, hvordan du gjør det så klart. Så det å se den eksempelvideoen som på YouTube og da på den nettsiden her, så kan dere få litt tips om hvordan du kan løse det. Da det jo Ola som statist der. Veldig flink. Ikke statist da? Nei, det du ikke. Det instruktør. Instruktør. Sånn. Det ligger på YouTube, ja. Vi spilte inn I for noen år siden på skyttebanen Spydberg. Mm. Så tror det veldig nyttig. Ja. Jeg så på de før jeg holdt min første skytteskole. Det jeg glad for. Ja, bra, for det jo mange av de øvelsene som I det der arrangørheftet, som vi har prøvd å beskrive så godt vi kan skriftlig, men det ikke så lett, så da får man veldig mye bedre bilder av hvordan du skal gjøre, altså se på de filmene, tror jeg. Suksessfaktor nummer 2, antall deltakere. Mange tenker jo flere, jo bedre, jo større sjans for at flere fortsetter, og vi får da økt rekruttering. Men det nødvendigvis ikke sånn det fungerer. Vi må vurdere etter følgende evne til å følge opp under skyteskole 1. Husk at dette her helt nybegynnere, som ikke vet hva et sluttstykke, et magasin, et skudd omtrent De trenger tett oppfølging til instruktører. Gjerne selvfølgelig 1-1, men det jo veldig vanskelig å få til. Men gjerne ikke mer enn 3 elever per instruktør. Egentlig maks, I og med at det alt nytt. Skal man sette et maksantall utifra instruktørene? Evne til oppfølging etter skyteskolen. Hvor mange det vi klarer å ta inn I ungdomsgruppa? Har vi nok folk og nok plass, nok skiver til å ta dem inn I ungdomstreningene etterpå? Eller skal man ha skyteskole annethvert år I stedet for hvert år? Hvis du har en bra ungdomsgruppe, så kanskje ikke målet å ha
enda fler. For da det vanskeligere å følge opp og gi dem den der tette relasjonen til en instruktør som møter deg hver, altså en kveld hver uke da. Jeg nevnte jo altså maksantall om utifra hvor mange instruktører man men også etter hvor mange skiver man har. Har man 6 skiver på standplass, så det kanskje ikke det lureste å ha 8 elever, for da kan det bli veldig mye venting. Venting kjedelig, det skal alltid skje noe, det skal alltid være spennende å være til stede. Mange kjører jo da at de eventuelt har 2 lag, at et lag da sitter ute og spiller kort, mens det andre laget inne og skyter, og så bytter etterpå. Kan jo selvfølgelig være en mulighet. Da får man jo sosial i det. Skyteskolepakka. Dette her en pakke dere bestiller på nett. dfsnettbutikk.no Hvor dere får arrangørveileder, brosjyrer til deltakere, brosjyrer til foresatte. Dere får buff som en sånn her giveaway i pakka til elevene. Og medaljer og diplomer til endt skyteskole. Det har vist seg at elevene synes det utrolig gøy å få de der diplomene og medaljene. Det betyr ganske mye, så de anbefales absolutt å ta litt tid til å dele ut på slutten av den økt 5. Med navn og med poengsummen du fikk på det 25 skuddsprogrammet. Ha noen sånne merker, hva heter det igjen, de merkene med skyttemerkene. Ja, skyttemerkene. Etter hva de fikk til, hvis de fikk 200 poeng, så får de den 200 poeng merke i tillegg. Så det også ekstra stas. Da kan foresatte også få det da, siden de også skyter da 25 skudd. Tilgjengelige ressurser for skyteskole 1, det finner dere da som sagt på skyteskole.dfs.no. Her ser dere et lite bilde på siden der. Jeg vet ikke hvor godt dere ser det, men hjelpemidler, kjøreveiledning, ikke så veldig godt. Da det jo i hvert fall linker da, som viser, som går rett inn på det nødvendige stoffet. Så hvilke bidrag du kan søke, Kahooten, T-skjortene, hvor du finner de, veiledningsvideoene, mal på invitasjon, mal til info til foresatte, innmeldingsskjema til skyttelag, skyteskole 1-pakka, opplegg for foresatte, opplegg for deltakerne og arrangørveiledninga. Og der kommer alt det jeg sa nå. Bra. Alt dette finner du skyteskole.dfs.no. Kan ikke få sagt det nok ganger. Da går vi over på skyteskole 2. Eller er det noe mer jeg må si om eneren? Nei, det tror jeg ikke. Det er veldig bra. Ja. Skyteskole 2. Dette her vet dere mindre om. Det er ikke så rart, fordi vi har jobbet med det kontinuerlig. Mange har holdt skyteskole 2, for det har vært et opplegg siden 2021, var det det? Ja, altså 20, det var vel egentlig 2020, men det ble jo ikke noe av, som alle skjønner. Og så ja. Var det 2021, så var det første ordentlige året, men det ble egentlig ikke noe ordentlig ordeler, så ble jo på, som du kommer til å si nå, så det jo vinteren der det mest arrangeres, og fjor vinter var jo... Så i år har det vært, var det noen lag i vinter, en del lag i vinter som hadde da, i 2022. Det som just begynte med å si at det er vel først kanskje nå at vi kommer til 2023, at det virkelig blir det første ordentlige året. Ja. Skyteskole 2, det er jo et viderekommende skyteopplegg som passer da egentlig for alle som fullført skyteskole 1 eller skutt så lenge og vet hva, eller ikke lenge, men har skutt før og vet hva alt det grunnleggende på skyteskole 1 og kan det der. Jeg vil ikke anbefale å begynne rett på en skyteskole 1, typ rett etter skyteskole, nei, skyteskole 2 rett etter skyteskole 1. Fordel tror jeg å kunne skytte med reim for å få mest mulig ut av det. Grunnleggende skyteferdigheter, detaljer som gjør deg bedre, feltskyting, gøy på skytebanen, lagfølelse, fellesskap og samhold. Det temaene på de 5 ulike kveldene, for det da satt opp samme måte som skyteskole 1 med 5 ulike kvelder. Feltskyting der jo litt annerledes, for det kan vi ikke holde på med på kvelden på vinteren. Da det jo ganske tidlig mørkt. Så den må da eventuelt da kjøres på en helgedag med 3 timer på en søndag, for eksempel.
2 timer spørslitt. Hva dere vil gjøre ut av den økta der. Skyteskole 2 et oppfølgingskonsept til skyteskole 1. For alle ungdomsskyttere I skyttelag. Også for andre, tenker jeg, altså for veteranskytterne, for seniorskytterne kan mye av dette her fungere. Ikke da feltskytting, for det jo finfelt, men da kan man eventuelt gjøre det på en annen måte. Mm. Og I tillegg, så, ja, det kommer kanskje på neste punkt, men det jo ikke sånn at det, hvis man har gjennomført skyteskole 2 en gang, så man ferdig med det. Det kan man være med på hvert år, tanken. Mm. Arrangeres for det samme hvert år. Ja, det kommer. Det bra. Intensjonen bak skyteskole 2 at det skal bidra til at skyttelagene har et mer variert tilbud til skytterne. Og variasjon skaper jo motivasjon, som gjør at det spennende å holde på med, og vil med det fortsette med skyting, a.k.a. rekrutering, altså beholde. Skyteskole 2 har også fokus på det sosiale miljøet ved at kveld 5 et rent sosialt arrangement, holdt jeg på å si, med det skal vi se på etterpå hva det kan være, men med en quiz eller med kortspill eller om man drar på ja, grillkveld på skyttebanen, et eller annet. Rett og slett for å skape en vi-følelse som skaper økt motivasjon til å fortsette med skyting. Alt dette her også henger da inn I punktene om ungdomsplakaten, dette med tilhørighet, trygghet, variasjon, motivasjon, ungdommens premisser, alt dette her. Som gjør og hjelper til at vi får en vi-følelse I et miljø, og som skyteskole 2 også skal bidra til. Konseptet fem kvelder, slik som skyteskole 1, og basert på treningsveilederen. Dere vet jo kanskje hva treningsveilederen Det sånn rosa hefte, sånn som dette her, som har ulike økter satt sammen fra ulike hva heter det? Ulike øvelser. Øvelser, ja. Ja. Mm. Fra øktarkivet ja. På DFS. Ja. Komplette økter. Ja. Mm. Så øktarkivet til DFS også finner dere på oktarkiv.dfs.no. Ja. Mm. Så kan dere se på det også. Men her det bygd opp da også av en innledning, en hoveddel og en avslutning. Liksom alle økter på skytebanen burde være satt opp av. Så aller først forteller hva som kveldens tema. Prøveskudd som regel alltid en del av det. Og så det ulike basisøvelser gjerne. Eller og gjerne da en stafett eller en morroøvelse mot slutten. Og så en oppsummering helt til slutt igjen. Den en egen kveld med fokus på det sosiale, hvor man da ikke skal være redd for å samles på en skytebane uten faktisk å skyte I det hele tatt. Du kommer til skytebanen kun for å være sammen med gjengen din. Egen dag med feltskyting, skal vi se litt på etterpå. Og arrangeres som erstatning for den vanlige treningen. Så altså at hvis dere har trening på tirsdag klokka 6, så det tirsdag klokka 6 fra 11. november som dere begynner, og så det da de 5 neste tirsdagene, og så det vanlige treningskvelder igjen etterpå. Vi utarbeider ulike powerpointer også for skyteskole 2 nå, som kommer til å ligge på samme side som på skyteskole 1, powerpoint til deltakere der, som går ut på de ulike temaene som hver kveld satt opp av. De ferdigstilles veldig snart. Vi har I tillegg, for dere som ikke har lyst til å bruke PowerPoint, utviklet ulike plakater som det går an å diskutere utifra på innledningene på hver kveld. Så nå løper Ola rundt på lager her for å finne de plakatene, for jeg tenkte ikke så langt at jeg hadde de klare. Men det vel 5 ulike plakater. Den ene går på pust, nullpunkt, avtrekk og etterhold, som da det ene, den ene kvelden på skyteskole 2, som viser da med grafer hvordan det skal se ut, med pusten, hva nullpunkt avtrekk og etterhold, med graf her, hvordan det ser ut, og hvordan alt ser ut satt sammen.
Og den her jo ganske vanskelig å skjønne for en ung skytter. Men med litt forklaring fra deg, så skjønner de da hvordan ting ser ut. Dette er hentet fra Geværskyting, bok av Espen Berg Knudsen. Så det går an å lese enda mer om det der, som det også står nederst på plakaten. Det skal gå an å bestille opp en egen skyteskole 2-pakke også, liksom skyteskole 1-pakka etter hvert, hvor dere får et eksemplar av hver plakat, samt treningsveileder og skyteskole 2 arrangørhefte, grunnleggende skyteteknikk, brosjyre til deltakerne. Den er helt ny, den grunnleggende skyteteknikk. Ja, den det den jo. Mm. Som også bygger på boka til Espen, Geværskyting. Og da feltskyting for nybegynnere, i og med at det finfelt med i bildet her. Her ser dere liggende skytestilling. Dere ser jo ikke hva det står, men det her bare sånn at dere har sett plakaten. Det en for liggende, en for knestående og en for stående. Men det vel mest denne her og knestående dere kommer til å bruke da, i skytskole 2, mest sannsynlig. Som viser da disse linjene, hvordan det skal se ut, vinkler, albuene, hvordan de skal være, vinkel her mot bakken, hvordan vi sikter, hvordan rekylen burde gå i kroppen. De viktigste punktene å tenke på når du bygger opp en stilling. Dette skal gjøre det lett, da. Bare feste sånn på veggen, snakke utifra som en innledning, og så går dere og skyter, samles til en oppsummering rundt plakaten igjen, og samler inn noen erfaringer fra økta. Lyst til å ha skyteskole 2, ja. Ja, så bra. Det håper jeg de der hjemme følger også. Så her ser veiledningen ut for arrangører. Det eneste her at den gul, men den egentlig blå. Men det jo ikke så nøye. Det akkurat det samme som ellers. Gul først, men så var den litt for lik den skyteskolen, så vi bytta farge. Ja. Og her det veldig enkelt. Den består av 4 sider med forside og bakside, så altså 2 sider inni. Hvor det på kveld 1 tema grunnleggende skyteferdigheter, og hvorav det her du kan velge mellom 3 økter fra treningsveileder. Så det betyr at dere kan egentlig ha 3 skyteskole 2-skoler med ulike økter hver gang. Var det vanskelig forklart, eller skjønt? Nei, jeg skjønte sikkert det. Ja. Ja. Så på kveld 1, grunnleggende skyteferdigheter, kan dere velge å ha om avtrykk og pusting, om ettertrykk eller om skytestilling. Og hvis man da velger ettertrykk, så finner man den i treningsveilederen på side 8 og 9. Hensikten å øve på ettertrykk slik at dette automatiseres, tar cirka så og så lang tid, bruker cirka så og så mange skudd. Og så det da også et tips til hver økt inne i treningsveilederen. Her også veldig detaljert forklart. Aller først med oppsummering, nei, innledning. Hoveddel med alle de øvelsene imellom der, og før en avslutning. Her også gjelder det å ha lest igjennom hva som greia før man skal forklare det, så man kan forklare det med egne ord. Da det mye lettere å forstå det for de som skal skyte. Også her, se an på gruppa deres, på tida du har til rådighet. Kanskje du må droppe kombiøkta der, for eksempel. Kanskje du må droppe poengskytinga, og så videre utifra deres forutsetninger. Kveld 2, detaljer som gjør deg bedre. Her kan du velge mellom nullpunkt, stillingsskifte eller hurtighet. Hvis du velger hurtighet, så ser den sånn ut. Veldig mange sånn hurtigserie 1-6 her. Kanskje dere finner ut at dere ikke har lyst til å ha så mange hurtigserier. Kanskje dere finner ut at dere ikke har lyst til å ha så mye tørretrening. Det noen bolker med det der. Utifra deres gruppe også her. Tips der at elevene skal ha egen klokke. Og at skytetidene tilpasses skytternes nivå. Så hvis det helt noldus å ha bare 25 sekunder på 3 skudd, så tar dere litt mer, og så videre og så videre. Dag 3, feltskyting utendørs. Når lørdag eller søndag formiddag, cirka 2 timer. Eget opplegg også her på side 26 i treningsveilederen.
som det är lurt att se på och planlägga lite grann självklart det allt med fältskytting och sätta upp figurer och sånt kräver ju ändå lite mer planläggning så att det är klart när eleverna kommer på lördagen eller på söndagen när de ska ha det upplägget här. Men fältskytting det är ju en gren som ger dig variation, alltså det att skjuta på olika figurer, mestring vid att det är lättare att få ett träff. För exempel då på baneskytting så ser man ju gärna att 10 är träff och 9 är bom liksom. Men på fältskytting så får du träff, även om du egentligen inte är den bästa tekniska skyttaren. Så det är att få lite mestring utifrån det. Hensikt få med ungdomsskyttarna ut på fältskytting så att de kan få erfara detta här med mestring och spännande med de olika figurerna. Väldigt många tips där för att det kräver lite grann mer. Vid träningsstart står upplägget klart för inskjutning med aktuella fältfigurer monterat på stativ på exakt 100 meter. Detta här med att markera sikter för att få nullpunkt hvis man måste skruva på vind såna ting, att man alltid kan skruva tillbaka och finna riktig nullpunkt igen efterpå när man har gjort denna inskjutningsbiten färdig. Så kan ni få lov att läsa tipsen själv när ni har bestämt er för att arrangera skytteskole 2. Kväll 4, göj på skyttebanan. Kvällstid i uka, ersättning vanlig ungdomsträning, det är det som står där på alla de andra öktena. Att detta här ersätter en vanlig ungdomsträning. Välj mellan samarbete, morro och alternativ konkurrensträning. Kan du för exempel välja samarbete? Och hensikten är rätt och slett att skyttarna ska bli bättre känt. De ska inte bli bättre till att skjuta, de ska bara bli bättre känt och skapa ett typ av miljö. Genomför med jämna mellanrum för att bryta upp vanlig träning och öka till och bidra till det sociala miljöet bland ungdomarna. En inledning, en huvuddel och en avslutning. Och då på kväll 5, lagfølelse, fällskap och samhåll. Här är det inte något exempel för att man rätt och slett ska göra något helt annat än att skjuta. Man kan gärna börja dagen med en moroövelse, en samarbetsövelse på skjutbanan och så ta en grillkväll efterpå eller quiz efterpå eller något sånt. Det kan ni välja lite utifrån gruppa och spör gruppa gärna vad är det ni har lust att göra på kväll 5 och planlägga efter det. Vad de har lyst til selv. For det jo alltid mer motiverende hvis du har vært med å bestemme noe selv. Vi-følelsen. Forskning sier jo at har vi vi-følelse, så har vi lyst til å være der. Og det er jo da selvfølgelig viktig for rekruttering, og det å beholde skytterne. Hvis vi har da den vi-følelsen, klarer å følge de punktene som står på ungdomsplakaten, at vi har trygge voksne som vi trives å være rundt, og føler at vi er trygge i miljøet, vi blir anerkjent, vi blir inkludert, vi har et fellesskap, felles mål, lavterskel med at du har alt du trenger av utstyr på banen. Ja. Så er det da bildet her av skyteskole T-skjortene. De har jeg jo også vist for deltaker og for instruktør. Her er det et eksempel på invitasjon, innbydelse til skyteskole 1. Sende med jungeltelegrafen i skyttelaget, henge de opp for eksempel på lokale matbutikken, lokal skole, høre med rektor der om dere kan gi ut noe invitasjoner til elevene på skolen, henge det opp i gangen, da må dere jo ha tillatelse da selvfølgelig, ikke bare gå inn på en skole og henge det opp. Det er jo mange som er skeptiske til dette her med skyting, det er også derfor vi ønsker å belyse at dette med våpenkultur og åpen sikkerhet er det viktigste vi driver med. Skyteskole 2, når skal vi ha det? Bruk terminlista, stadfeste når det passer inn. Og så denne malen her da, finner dere på dfest.no, også på samme siden som skyteskole.dfest.no, mal innbydelse. Så er det jo et spørsmål som kan faktisk være ganske vanskelig å svare på. Hva det bør koste. Dette gjøres forskjellig fra skyttelag til skyttelag. Mange har det gratis.
Og da er jo spørsmålet om altså alt som er gratis er jo egentlig mindre verdt, er det ikke det? Pleier man ikke å si det? Jo, at det forplikter mindre. Mm. Ja. Og det er jo, men det er jo altså, nå vet jeg ikke hvilke punkter som kommer nedover, men, men det er jo skyteskole 1 som det er mest snakk om her nå. At, og det er spesielt viktig det som står her nå med det med medlemskap, at medlemskap er med i prisen. Nå skal jeg ærlig innrømme at vi har ikke tenkt så mye på hvordan det blir med den nye sentrale medlemskontingenten, men det at de er på skyteskolen også innebærer at de er medlem av laget, det er et veldig godt tips. Så tenker jeg det der du sier med forpliktelse er jo ganske viktig, for hvis foresatt har gått inn og betalt for en skyteskole, så er det også lettere for foresatt å si til ungen sin, hvis den er litt sliten etter skoledagen, at men nå har vi betalt for å være med på dette her, så vi drar dit og så prøver vi. Og får med ungen, og så er den der flere kvelder som gjør at du har større sjanse til å få en følelse at det er et sted jeg vil være. Mm. Hvis du er der en gang, og så er du litt sliten etter skolen på kveld 2 allerede, og så blir det da vanskeligere å komme på kveld 3, for du var der jo ikke sist, så har vi mistet dem allerede der, på en måte. Men det å ha sånn foresatte får noe å vise til at det, ja, men nå har vi betalt for det, nå må vi prøve å gi det en sjanse, er veldig fint for foresatt da, å ha mulighet til å gjøre. Samtidig som at vi skal jo ikke føle oss på en måte mindre verdt enn en fotballskole da. Fotballskole koster jo sikkert 5000, er det jo ganske dyre greier. Sier ikke at en skytteskole skal mye, koste det. Men. Nei. Nei, men det de prisene som står i bånda er jo det som skyttelaget selv oppgir at de tar betalt. Da. Mm. Og det er første lag som tar opp mot 1000 nå, men jeg tenker at jo billigere, jo bedre, men at det kan ikke være for billig eller som du sier. Mm. Det er faktisk blitt litt sånn, tror jeg, at hvis det koster litt mer, så får folk litt mer forventning til også. At det liksom, mm. Ja. Men det er spesielt skyteskole 1, at der bør skyteskole 2 ta betalt, mens skyteskole 2 som står, bør egentlig ikke... Det skal være en del av en vanlig trenings... Sånn som jeg tenker skyteskole 2, være en del av en vanlig treningshverdagen, og det er nesten sånn at de som deltar på skyteskole 2 ikke trenger å vite at det er skyteskole 2 gang, satt på spissen da. Ja. Det er viktigst at de gjennomfører de tingene som står i konseptet. Mm. Mm. Ja. Så kan dere jo søke økonomisk bidrag for å holde disse skyteskolene. I 2022 så er satsen på 5000 for skyteskole 1. Samtidig så får de lagene som ikke har hatt skyteskole etter 2012 4000 ekstra, så opp til 9000 der for en skyteskole 1. Mens skyteskole 2 er en sats på 3500 kroner. Disse satsene her, de kan da kun søkes om en gang i året, men hvert år. Jeg vil si noe der, for nå er det jo snart et nytt år, og i 2023 så kommer de satsene her til å bli skrudd ned ganske mye. Mm. Rett og slett fordi at vi har fått mindre prosjektmidler fra FD i 2023. Så de kommer til å bli skrudd sannsynligvis tilbake til det det var før. For de som vet at det var før, og hva var det da for skyteskole 1, var det 2500. Og skyteskole 2 har ikke vært før, det har alltid vært 3500, men det kommer nok også da til å gå tilbake til 2500. Så hvis det er lag nå som altså det skal, vi vil at dere skal skyteskole både i år og neste år, men hvis dere vurderer om dere skal ha det i år eller neste år, og det blir en av delene, så er det jo kanskje en liten sånn ekstra gulrot for å ha det i år, at dere får dobbelt sats sannsynligvis da. Mm. Ikke at det skal ha noe å si, men det er bare sånn at jeg er klar over det. Dette er ikke vedtatt enda, det skal vedtas av skyteskole, men det ligger an til at det vil bli kuttet ned litt på disse bidragsordningene neste år, dessverre. Mm. Så står det kun mulig å få ett bidrag per år, totalt 5000 da, som sagt. En skyteskole i året. Yes, mål med kurset. Dere skal få kunnskap om hvordan skyteskole 1 og 2 gjennomføres, tips og triks. Håper ting er enda klare. Håper motivasjon for å gå ut og prøve en skyteskole 2 spesielt har økt. Bestille opp en skyteskole 2-pakke etter hvert. De kommer til å ligge i nettbutikken så fort PowerPointen egentlig er ferdig. Og anbefales også selvfølgelig å egentlig også droppe PowerPointene og kjøre med disse plakatene som da bestilles i pakkene. Og da ligger de ute i nettbutikken om ikke alt for lenge. Yes. Bra.
Og da kan jeg at det kommer noen spørsmål, og da svarer du på det på e-post. Ja. Og jeg vet ikke om det noe mer du vil si, men det jo i hvert fall, når jeg sitter og hører på, det dere hjemme også, og jeg, som jeg sa, jeg synes det veldig gøy, Katrine, det vi får til nå med skyteskole 1 og 2, at det har blitt liksom helhetlig konsept, og målet vårt at det skal bli enklest mulig for dere hjemme å gjøre det her, og det håper jeg egentlig at det har blitt. Mm. Og det at skyteskole 2 har kommet jo, at det kan bidra til også å gjøre treningshverdagen mer spennende for ungdommer i skytelaget. Ja. Jeg hadde skyteskole 2 i Jondalen her forrige vinter, og de begynte å bruke ulike temaer på treningene etterpå. Så neste trening så var tema etterholding, og så hadde de ulike økter da fra treningsveilederen, og hadde det på ungdomstreningen. Det er jo akkurat det som har vært hensikten nå med å kjøre skyteskole 2-opplegg, hvor vi tvinger den til å bruke treningsveilederen, så er det en form for sånn. Når du bruker treningsveilederen, så ser du også da, sannsynligvis hvor lett det er å bruke den. Og vi vil jo at vi skal bruke det mer. Vi hadde jo en spørreundersøkelse i 20, det begynner å bli lenge siden, men 2018, hvor vi var 1000 ungdommer som svarte på hva de syntes om treningsveilederen sin, og halvparten, tror jeg 60-70%, sa at de skjøt 25 skudd hver gang. Ja. Når vi samtidig vet også fra andre undersøkelser vi har kjørt senere at man slutter fordi det er at det er kjedelig da, altså det kan være at det ikke skjer så mye, så kan det være ganske viktig det der, at vi prøver å snu litt trenden på hvordan treningene skjer da, at ikke bare 25 skudd hver gang. Det kan jo være så enkelt da, som å ta en del av en 25 skudd, begynne med en 15 skudd, og så ta et par moroøvelser på slutten. Så enkelt kan det være da. Gå på oktarkiv.fs.no, finn ulike basisøvelser, moroøvelser, feltøvelser, ulike øvelser der, som du kan dra med i løpet av en treningskveld. Ja, men bra. Vi sa det skal være en time. Nå har det gått 57 minutter, så det jo helt nydelig. Da det egentlig bare å ønske lykke til alle som skal ha skyteskole 1. Kanskje nå før jul, og skyteskole 2 da på nyåret. Og så er det jo da... Du jo ungdomskonsulent, og du jo eksperten vår på skyteskole, så hvis det folk som lurer på ting også her, så er det bare å ringe deg, sende e-post, sms, så svarer du på det. Og det gjelder alt annet også, det lurer på når det gjelder ungdomskonsulentarbeid. Da er det bare å ta kontakt. Ja. Nei, men da tror jeg vi skal si takk for i kveld. Takk for at du fulgte med, og så ses vi på LS innendørs, gjør vi ikke det? Det gjør vi. Det gjør vi. Yes! Takk for oss.